alle sammen. I dag skal vi se nærmere på hvordan vi uttrykker fortid på norsk. Og fortid, da bruker vi som regel preteritum eller presens perfektum. Så hvis du lærer noe nytt i denne videoen, så blir jeg veldig glad dersom du gir den en tommel opp, og abonnerer dersom du allerede ikke har gjort det. Da begynner vi. Bruken av preteritum og presens perfektum på norsk. Preteritum og presens perfektum er to tider av verbet som begge sier noe om fortid. Preteritum er den enkleste formen og brukes om noe som skjedde i fortid på et definert tidspunkt og som er avsluttet i fortid. Her skal vi se på noen eksempler. Jeg gikk til skolen i går. Vi var i England i 2001. De kom til Norge for 2 år siden. Kari spiste fisk til middag i går. Det var et langt møte på onsdag. Vi trenger ikke å si tidspunktet i alle setninger der vi bruker preteritum. Her skal vi se på noen flere eksempler. Lise var i Frankrike i 2019. Da besøkte hun Paris. Der så hun Eiffeltårnet. Her vet vi at Lise var i Frankrike i 2019, og derfor bruker vi preteritum i de følgende setningene. Som dere ser, da besøkte hun Paris, og der så hun Eiffeltårnet. Truls var glad da han møtte Eli på toget. Vi vet ikke akkurat når det skjedde at Truls møtte Eli på toget, men vi vet at det var i fortid, og at det er avsluttet. Derfor bruker vi preteritum. Vi bruker preteritum i spørsmål med når, om fortid og i leddsetninger med da. Eksempler. Når flyttet du til Norge? Eller når kom du til Norge? Martin jobbet på et hotell da han bodde i Spania. Vi bruker presens perfektum når vi snakker om noe som har en konsekvens for nåtid. Altså det som skjedde i fortid har betydning eller konsekvens for tiden nå, akkurat nå. Jeg har vært i London 5 ganger. Det har den konsekvensen at jeg kjenner til London, vet noe om byen og steder jeg har besøkt der. Så det får den konsekvensen for nåtid, at jeg kjenner til byen. Jeg har lært fransk i 4 år. Det får den konsekvensen at jeg kan litt fransk nå. Så det at jeg lærte fransk i 4 år tidligere, det får konsekvens for at jeg kan litt fransk nå. Presens perfektum. Jeg har jobbet her i 15 år. Og det får mange konsekvenser, blant annet at jeg er godt kjent her, jeg vet mye om både hva jeg selv og mine kollegaer driver med på arbeidsplassen. Presens perfektum. Eksempler når noen stiller deg et spørsmål. For eksempel, har du lyst på lunsj nå? Og et svar kan da være, nei takk, jeg har spist. Og det betyr at når du sier at du har spist, det betyr at du er mett. Du orker ikke å spise mer nå. Blir du med på spinning etter jobb i dag? Spinning, det er at man sykler fort på spinningsykler eller ergometersykler. Og da kan et svar være, nei, jeg har syklet til jobben i dag. Altså, fordi jeg syklet til jobben i dag,
og kanskje også skal sykle hjem etter jobb, så har jeg ikke lyst til å være med på spinning, for det betyr at jeg må sykle veldig fort på spinningsykler. Så da synes jeg at det er nok at jeg sykler til jobben og sykler hjem fra jobben. Da kan jeg svare, nei, jeg har syklet til jobb i dag. Så det at jeg har syklet til jobb i dag, det får konsekvenser nå i forhold til at jeg ikke vil være med på spinning. Vi bruker også presens perfektum når det er noe som startet i fortid og som vi fremdeles holder på med, eller noe som fremdeles er tilfelle. For eksempel, i dag har jeg gjort mye. Jeg holder på å jobbe med mange forskjellige ting og har gjort mye i dag, og da blir det har gjort. Jeg har gjort mye i dag. Det har vært veldig pent vær den siste uka. Det betyr at den siste uka har det vært veldig pent vær, og det er fortsatt pent vær, for eksempel i dag. Hvor lenge har du vært gift? Da spør vi hvor lang tid noen har vært gift, og personen er fremdeles gift, så det har også konsekvens for nåtid. Han har allerede sovet i en time. Det betyr at han, den personen, han sovnet for cirka en time siden, og han sover fremdeles. Nå har jeg ventet på deg lenge. Det betyr at jeg har ventet lenge på deg, og jeg venter fremdeles på deg. Og da bruker vi presens perfektum på alle de tilfellene her. Ja, da håper jeg at dere har lært litt om når vi bruker preteritum, og når vi bruker presens perfektum på norsk. Hvis dere lærte noe av videoen, så blir jeg veldig glad dersom dere gir den en tommel opp, og så ses vi snart igjen i en ny video. Ha det bra!